Okay. Nå går starten, og dette er dagens høydepunkt. Ja. Dette er sinnssykt rått! Kan det gå? Superroll i sekk, kanonpiggutitet. Så kommer det en annen bakke der nå. Nå kommer elveren, faren med boy, som er i superform. Oi, oi, oi. Nei, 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 nei. Nei, nei. Det er slutt, det er slutt. Slutt! Kom da! Kom igjen! Ta deg, Superolli! Ta deg, Superolli! Ja! Ja! Det går! Yes! Yes! Det er i orden! Helt tydelig, ja. Herlig. Masse cash inn. Ser du det? Masse cash. Men jeg liker meg, jeg. Det er vel, altså. Nå er det bare å stille seg luken over bæreposten og bare fylle dem opp. Tømme hele kassen. Vi har tømt Bjerke på beina. Ja. Bra bunke det, Dagfinn. Ja. 19 500 kroner. Vi startet med 10 000. Vi har nesten doblet det. Vi har nesten doblet det. Tre timer, det er raske penger. Mm-hmm. Ja.